det. Jeg har ikke suttet for lenge, vet du. Det er interessant det vi snakker om å dele her, ja, men det er greit å få litt blodsukker. Bare rist litt løs, det er bare for å få litt blodsirkulasjon i kroppen. Det vet jeg at vi sitter... Dere er vondt å sitte i forelesning, er det ikke det? Jo. Er det litt lett å bli trøtt som slutt av dagen? Det er bare det, det, er bare det jeg mener, altså. Gjør litt bøy strekk for blodsirkulasjon, så er vi klar igjen. Ok, da er det bare å sitte og følge dere klar. Perfekt! Det er et viktig tema. Ikke bra å høre på en 57 år gammel. Veldig, veldig, veldig bra. Jeg synes det er så kult å få lov til å være representant for næringslivet. Og få se og være igjen som bærekraftsenter og sånt. Få se de forskjellige firmaene, de forskjellige bransjer. Hvordan vi tenker og hvordan vi er nødt til å tenke. For at når vi snakker om dette med bærekraft, så er det ikke noe bør lenger. Vi snakker om 10 år, egentlig. Sannheten er vel at målene er satt på 9 år. Eller 8. Vi er 22 nå. For FNs, kan du si, 2030-agenda var 8 år til. Litt over 8 år da. Før jeg begynner å snakke om selve prosjektet til Explora, så har jeg lyst til å dele litt sånn tanker med om det temaet her som står Sustainability in Business Development. Complexity versus Effect. Som representant for næringslivet, så må man velge hvor er man starter. Og den sammenhengen mellom kompleksiteten og effekten av tiltakene vi gjør, kan vi dele opp i, det er ikke noe sånn fasit, men det her er en måte man kan tenke på. Man kan co-blende med noen som jobber med bærekraft. Så at jeg støtter et eller annet selskap som er flink på det. Og så kan jeg få goodwill i markedet for det. Veldig enkelt, ikke kompleks. Men har den helt store effekten. Ser dere hva jeg vil? Hånd i været, kanskje jeg skjønner hva jeg snakker om nå. En sammenheng mellom kompleksitet og effekt. Vi kan holde på internt, vi kan passe på å skru av lyset, vi kan passe på å ikke la vannet renne for lenge, og vi kan være litt opptatt av å sortere noe papir og at vi er litt i orden hjemme. Relativt enkelt, ikke veldig stor effekt. Klart at hvis alle gjør det, så får det effekt, men hvis man tenker på hva jeg bidrar med. Neste punkt er det med å gjøre om på egen drift. Hvilke leverandører har vi? Hvilke kunder, eller hvilken samarbeidspartner har vi? Hvordan jobber vi? Litt mer komplekst, litt mer effekt. Så begynner jeg å snakke om det som begynner å bli viktig her. Det å produsere eller begynne å utvikle nye produkt, eller nye tjenester, da kan vi begynne å få effekt. Så dere som er kreative her, bør begynne å vri hodet rundt de i de retningene. Nye, helt nye, løse case på en ny måte, er kanskje den øverste. Det er mer komplekst. Det å lage helt nye ting, prøve å feile, utvikle, forske, løse, ref, ny asfalt, ikke sant? Blomstereng kontra plan. Teknologi er masse eksempel. Så litt av poenget her, at skal vi gjøre denne store effekten, skal vi få en effekt, så må vi gjøre noe med egen produktutvikling, og så må vi gjøre noe med rett og slett helt nye forretningsmodeller. Fordi at det påvirker mange mer folk enn bare deg selv og din bedrift. Nå snakker jeg til deg som om du er bedriftseier eller representerer en bedrift, ikke sant? For der påvirker vi kundemassen vår. Der påvirker vi kanskje investorgruppa vår. Der påvirker vi leverandørene, samarbeidspartnerne. For mye større effekt enn om vi bare driver med internt i egen virksomhet. Er dere med meg? Så konklusjonen er at det er to ting. Vi må involvere en større gruppe, og så må vi være villige som ledere, for alt starter med lederskap, gjør du ikke? Alt starter med lederskap. Så man er villig til å ta litt mer kompliserte saker og gå på det, selv om det er vanskelig, selv om det er krevende.
Så, men før jeg går, det var bare en liten kjapp intro, liksom mindset, hvor er vi igjen, hvordan tenker vi, sant? Hva vi skal fokus på i fremtiden, hvis dere har lyst til å jobbe med, å være med og bidra til å gjøre det grønne skiftet, gjør det vi kaller må-ting, ikke bør-ting, for det vi snakker om. Litt kjapt om Explora først. Hvem som har hørt om Explora før? Ikke så veldig mange. Ok, det litt kult. Explora egentlig en leverandør av kjerneproduktet vårt, som en mobilklokke for barn. Startet egentlig som en sikkerhetsinstallasjon. For at han som gründer og daglig leder i dag, han mistet sønnen sin på et kjøpesenter og fikk angst. Kjenn på det. Hvorfor har ikke jeg en dippet ut som jeg kan trykke på, så se hvor han er igjen. Treåringen. Og etter, ja, lang story, to selskap på 10 år senere, så opererer vi nå i 22 land og er markedsleder i Norge. Hver ca. 17% av alle barn mellom 4 og 11 år i Norge har en Explora-klokke. Og i dag så Explora-klokka bare blitt, og ikke bare en sånn alarmgreie. Hvis man føler seg trua, så kan man faktisk slå en alarm. Men man kan også ringe vanlig mobil på klokka. Og det kommer Tap & Pay, det kommer en hel masse andre ting. Men det som har gjort kanskje gjennomslaget, som har gjort at vi har gått løypa, så forteller dere litt storyen. Det det at i klokka så det også en skritteller. Og det det som på en måte vårt utgangspunkt. Det var at vi ønsker å lære barn verdien av å være fysisk aktiv. Og det gjør vi i form av at når klokka teller skrittene til barnet, så tjener barnet virtuelle gullpenger. De pengene kan man gå da i en nettauksjon som vi har, og så kan du være med å by på ting som du har lyst på. Alt fra iPader til høytalere til ting og ting og ditter og dutter. Og så har vi hatt masse samarbeidspartnere. Så du gjør plutselig fysisk aktivitet, som er bærekraftig, ikke det? Fysisk aktivitet gjør vi plutselig over til noe som er, på godt norsk heter tangible. Et håndfast verdi. Sant? Man kan kjøpe seg noen ting for de penger man får for at man er aktiv. Og det som er medført med det, det vi har sett her da, det at når ungene får et insentiv til å heller gå til skolen for eksempel, så tar det litt av grunnen bort fra foreldrene og kjører til jobb. For hvis de ikke må kjøre ungene til skolen, så kan de kanskje også komme seg på jobb på en annen måte enn bilen. Det er bare en sånn tidlig effekt av hva vi har hatt med. Vi har hatt en game changer, og det skjedde i 2018. Fordi at vi ble kontaktet av Sony PlayStation etter vi var på en sånn Mobile World Congress, så sa Sony at vi selger passivitet, vi. Skjønner du fortsatt hvor det er? Sant? Hvor mange timer har dere suttet på sånne spillegreier? Det er utrolig, det er bare, altså, hvis flere, altså neste generasjon og generasjonen etter der igjen også, skal vokse opp med at alle sammen sitter på en datamaskin eller på telefonen sin hele tiden, så er det ikke spesielt bra for folkehelsa. Så Sony PlayStation kom til Explora og sa, kan dere bruke plattformen deres til å lage et konsept som gjør at våre spillkjøpere kan tjene gullpenger i spillet ved å være fysisk aktiv? Så de kan få en større muskler og større sverd og sånn innsatt i spillet, mot at de har vært fysisk aktiv først. Og det gjorde vi. Og det medførte at vi målt selvfølgelig effekten på, altså, ungene som har Explora-klokke. Det var det som var på en måte målgruppa første omgang. Aktiviteten tripla seg plutselig. Tror ikke det har effekt over tid, hvis jeg får lov til å virke. Og det medførte at det var sånn, selvfølgelig en sånn megasuksess. Og alle som har vært med her, Disney, Warner, Netflix og Paramount Pictures, alle de selger jo passivitet, tror de ikke det? Selger skjermtid. Så de ville ha tilsvarende prosjekt, så det har vi gjort. Supergøy å se. Men så begynte vi å tenke. Hva er det som motiverer mest? Er det den gullpengen for å kjøpe det skjerfe, eller den høytaleren, eller den plastikdingsen som man kan kjøpe på den kan si auksjonssiden, eller den nettbutikken som det tross alt er? Eller kan vi vri det over i en mer samfunnsengasjert profil? Og da begynte vi å gjøre sånne prosjekter som det her. Jeg har masse andre også. 3, 4, 5, sånn type UNICEF-prosjekt som vi kaller det her da. Rett og slett at skrittene til ungene blir konvertert over i rent vann, som da blir gitt til barn
i land og områder som ikke har tilgang på rent vann. Tror dere det hjelp? Tror dere det fungert? Hvem tror dere det fungert? Ok, så høylytt vet du at det må vi få bruke. Alle sammen tror det fungerer. Det helt riktig. Fordi når vi ser at barn opplever at de kan hjelpe andre barn, så aktiviteten mye større. Tror dere at Explorer får bygd omdømmet sitt med sånne prosjekter som det her? Tror folk synes at det artigere å være kunde til Explorer når vi har sånne prosjekter som det her? Ja. Klart. Fantastisk inspirerende. Kundene kommer og har lyst til å være kunde. Eller folk kommer og har lyst til å være kunde. Trolig artig. Så kommer vi til det som er relevant akkurat nå. Fordi at hvis vi går tilbake hit, det her handler egentlig om å ta fysisk aktivitet og gjøre dem til et veldedig. Altså vi tar av markedsbudsjettet vårt, og så gir vi da til UNICEF som, eller som skaffer vannet og får distribuert det, ikke sant? Så det en ren sånn, da gir vi en gode, fantastisk, viktig for dem som får det. Men når da den mengden vann vi har hatt, budsjettet har dekt, så er jo måtte vannet brukt opp, ikke? Så det er ikke bærekraftig sånn sett. Er dere med meg på tanken? Så derfor tenker vi, hva er neste nivå da? Jo, det må jo være å bygge prosjekt som handler om et bærekraftig resultat. Så når vi har laget det, så er det self-sustainable, eller bærekraftig. Sant? Og da kommer vi til Net Zero. Net Zero betyr egentlig bare et samlebegrep på det å være karbonnøytral. Det vil si, produsere like mye grønn energi som man forbruker. Så karbonregnskapet er nøytralt. Og som vi har indirekte hørt flere snakke om nå, så har FN definert det de kaller 2030 Agenda, som at 10 000 byer skal være karbonnøytral i 2030. Ganske heftig mål. Igjen et må-mål, ikke et bør-mål. For det er krise, som dere har hørt forrige tal. Så, hva kan vi da gjøre? Net Zero, som sagt, karbonnøytral, tenkte jeg å bruke energi på det. Så, men hvorfor da fokusere på byer, ja? Hvorfor har vi snakket? Hvorfor tar vi velge akkurat byer? Og det korte svaret på det innledningsvis, hvorfor vi ønsker å fokusere på byer, i samarbeid med United Cities, som da partneren som vi har hørt oss på her. Det fordi at vi vet at i dag allerede så ca. 50% av all befolkning samlet i by. Og i 2050 så det estimert at ca. 70% av hele klodens befolkning kjente å bo i urbane strøk. Byene representerer 75%, det fra 2021-tallet. 75% av energiforbruket, og også 70% av utslippet. Men den positive siden av det regnestykket her, at det er i byene også at verdiskapning skjer mest. Innovasjon, nyskaping, nyutvikling. Hvem er det som foretrekker å bo i by kontra å bo mer landlig? Flestene her ønsker å bo i by. Er det litt fordi at det er nettopp der det finnes miljø med muligheter og spennende og utfordringer og tilbud og... Ikke sant? Ser dere nikke? Så, det overordnede målet med den Net Zero-prosjektet som jeg skal vise dere og forklare dere hva vi har gjort nå, hva vi velger å kalle pilotprosjektet vårt innenfor Net Zero-tankegangen, det er at vi ønsker å egentlig sammen med United City, som da er en non-profit-organisasjon, som er på en måte driver og vi partner med dem, og lage på en måte en blueprint, lage en mal for hvordan kan en by gå Net Zero. Og da skjønner dere at det er selvfølgelig et komplekst regnestykke her, ikke sant? Når du tar en stor by, så er det mye mer vanskelig enn det vi har valgt for piloten. Vi har valgt en mindre by i Libanon, men det er også litt flere grunner for det. Men poenget med det her er at vi lager en mal. Vi lager en mal for FN, som kan bruke sitt nettverk til å utdanne andre som kan ta tak i den typen arbeidsmetodikken, sånn at man kan få flere byer. For det hjelper ikke at du kjører en eller to eller tre pilotbyer, ikke sant? Når det 10 000 byer som skal, da rekker vi ikke det frem til 2030. Så vi er nødt til å skalere, vi er nødt til å vokse, og vi er nødt til å engasjere mye mer folk. Så, designing Net Zero Project, piloten. Dette er innledningen, og nå håper jeg at det fungerer. Dette er innledningen til dette pilotprosjektet.
ett och ett minut film. Imagine if you only had 2 hours of electricity every day. Expensive fuel and dirty power generators are polluting the air. The trust in the public systems and the financial market is long gone. The infrastructure is collapsing. That is the reality for millions of people and thousands of cities worldwide. It's time to take action. Explora is kickstarting the largest sustainability project in the history of the company. Together with United Cities and our sponsors, we will contribute to achieving the UN's goals of 10,000 carbon-neutral cities by 2030. In the next few months, 2 villages in Lebanon will be the starting point. We'll build power plants based on solar energy for these cities, providing green energy to create a better and more sustainable future. The new clean energy will allow for better health service, better learning environments, sustainable food production, and new business opportunities. Please join us to help. Transform your physical activity into humanitarian work. For every step registered after joining the campaign, you, your family, friends, and colleagues will be helping to build the solar panels. Be a part of the energy solution. We start in April 2022. Welcome to our global movement. Grunnen for at vi valgte da Libanon, det må jeg si her, det 2 ting. Libanon opplever tidenes største humanitære krise i form av at de har energikrise. Og det betyr, som jeg innledde filmen her med, de har tilgang på røffelig 2 timer strøm om dagen. Og hvis de skal ha mer, så må de ha skittende dieselaggregat som står og pumper og pumper og pumper. Og hvis dere skjønner, hvis dere ser for dere at hver husstand i en by skal ha hvert sitt dieselaggregat, eller et svært et på et kompleks et bygg, som skal stå og gå konstant for at de skal ha tilgang til å kunne lage seg mat, kunne ta seg en dusj, så er ikke det veldig bærekraftig, det. Så det er det ene problemet vi skal løse, og det er derfor vi valgte det her som pilot. Vi kunne valgt mange, men vi valgte det her sammen med United Cities. Så det er energikrisa. I tillegg så har Libanon det som kalles en økonomisk meltdown, der man har hatt, hvem som vet hva inflasjon betyr, dere må be og vite hva inflasjon betyr. Eller hva er det for? Inflasjon er rett og slett kjøp, altså det senker kjøpekraften, ikke sant? Altså at krona blir mindre verd, eller valutaen blir mindre verd. De har hatt ca. 90% inflasjon siste 2-3 år. Så hvis du kan tenke deg da, hvis du ikke har strøm, og så har du mistet 90% av kjøpskraften din, hvordan tar du vare på familien? Hvordan gjør du en jobb? Hvordan lager du mat? Hvordan dusjer du? Hvordan bygger du et samfunn? Kan det være litt utfordrende, tror dere? Dette er grunnen for at vi valgte Libanon som pilot. Vi har en rekke nye byer som skal inn i prosjektet på sikt når vi skal skalere. Men i forhold til piloten så løser vi nettopp de her tingene samtidig. For per nå så er situasjonen sånn. Desperat behov for forandring. Kjempefin. Et utgangspunkt for å gjøre en stor forskjell i piloten. Vi ønsker å komme dit der de skal få tilgang på nok strøm, altså 24 timer tilgang på strøm, affordable, men også renewable, eller bærekraftig energi, gjennom solcelleanlegg. Så det vi skal gjøre, er at vi skal bygge det her Net Zero-prosjektet som en bro for å transportere folk over dit, eller de byene over dit. Og hvordan gjør Explora det da, med sin klokke og sin plattform som måler aktivitet, skritt, teller skritt? Jo, for at vi har med oss investorer som skal være med og finansiere solcellebyggingen. Hvis de blir bygd, så får de nok strøm til å kunne ha strøm 24/7. Ser dere da også at da legger vi et bedre grunnlag for at de skal kunne bygge samfunnet sitt opp igjen. Så det er det ene. Og i tillegg så skal de kunne lage arbeidsplasser selvfølgelig. Og verdiskapning utover den vanlige, skulle si, hverdagen til folk. Tenk deg at kjøleskapet ditt hjem plutselig ikke er et kjøleskap, men bare et skap. For du har ikke strøm til å ta vare på maten din. Det er bare et skap. Du kan ikke bare lage mat kjøpe da. Kjipt. Men så er selvfølgelig poenget, hva gjør vi? Jo, vi skal bruke plattformen vår til å gjøre noe, eller vi skal jobbe med prosjektet gjennom et konsept som heter gamifisering.
Jeg har hørt om gamifisering før. Noen få. Gamifisering handler jo egentlig om å gjøre det interessant, inspirerende, morsomt, men likevel lære å gjøre en forskjell. Så det vi skal gjøre, vi lanserer nå med cirka to uker, kanskje det blir litt mer. Vi får se om vi lander for inn alle detaljene. Men målet er rett og slett å invitere alle beboerne i de byene vi har som pilot. Og i utgangspunktet, alle som har lyst til å være med og gå. Det betyr egentlig at vi lager et online community, en sosial plattform. Der alle kan bare rett og slett registrere seg, og det eneste man trenger er jo telefonen sin. For hver telefon vi har, så er det jo en skritteller, ikke sant? Så du må ikke ha en annen hardware eller noe, trenger ikke klokka for Explora. Dette er et prosjekt som er helt uavhengig av vårt kjerneprodukt. Så kan man rett og slett bare melde seg på kampanjen. Telefonen teller skritt uansett hvor du går, så lenge du har den i lomma. Og så samles skritt, og med mengden skritt, så frigjøres midler fra investorene til å kjøpe solcelleanlegget. Så du er med å betale for solcelleanlegget, bare ved å gi skrittene dine. Er det kult? Ja. Så det vi gjør, vi skal inkludere så mange som mulig. Vi skal inspirere til å lære om bærekraft og lære om hva de faktisk skal være med å gjøre. De skal engasjeres fysisk, og vi skal utdanne. Fordi at når man går denne virtuelle reisen med skrittene som samles, så passer vi også på at man får innhold som går på det å lære ting om bærekraftig adferd. Så ser dere da at det blir mange sånne vinn-vinn-vinn-synergier her nå. Det er ikke bare dem i Libanon som skal få solceller. Det er alle de i verden vi klarer å engasjere til å være med i kampanjen, som skal lære om bærekraftig adferd. Og hvis vi klarer å engasjere, la oss si at vi klarer å engasjere 10 millioner mennesker, hvis alle dem blir litt mer bevisst på sin adferd i sin hverdag, i forhold til å endre vana til mer bærekraftige mønster, ser dere at det vil ha en litt større effekt enn om vi bare hadde gitt penger til dem som skal bygge solcelleanlegg i Libanon. Så det er merverdien. I tillegg så vil det medføre forretningsmessig de-risk, altså senke risikoen for de investorene som er med, og som skal være med å bygge solcelleanlegget og eie den firmaen som det solcelleanlegget blir. For det er ikke veldedighet, det er en business som skal bygges. Skjønner dere? Så den skal selges strømmen, men det skal være affordable, altså fornuftig pris, og så skal det være solceller, så det er gjenvinnbart. Ser dere nå at vi sammen, som verdenssamfunn, kan være med å gå for å bygge solcelleranlegget, som gjør at folket her får en helt annen hverdag, pluss at vi lærer oss hva som skal til for å investere. Og hvis, la oss si, x antall tusen mennesker i den byen vi bruker som pilot, hvis alle dem får da lære om at deres skritt er med å bygge solcelleanlegget, løse energikrisen i deres by, og de i tillegg vet at det er et stort verdenssamfunn som også er med og går for deres by, tror dere sjansen for kriminalitet rundt det solcelleanlegget synker? Altså hærverk, tyveri for å selge for kort egen vinning. Ser dere at ved å involvere et community, så beskytter vi solcelleanlegget. Fordi det skal være bærekraftig, det skal være varig. Da må vi ha den stoltheten, og tryggheten, og eierskapet, og iveren, og entusiasmen, og gleden av å gjøre den endringen. Det er det Explora står for. Det er det vi skal tilføre inn sammen med United Cities, for å realisere. Så det blir vinn, både for prosjektets sponsorer, for alle de som er med og går, og for folket i pilotbyen målet. Er det kult? Ja. Vil dere være med å gå? Ja. Koster ingenting, det er bare lasten her, eller når vi lanserer, så blir det. Men dere kan gå og ta opp telefonen deres, for at det kommer til, jeg skal ikke gå i detalj på det her, men vi kommer til å bare lage en profil, lasten appen, aktivere kampanjen, og begynne å gå. Og så skal jeg bare vise dere hvordan kampanjesiden ser ut, eller kommer til å se ut sånn røffelig. Vi har en side som er oppstart, som dere skal få en QR-kode på snart, så dere kan ta opp QR-kodeleseren deres.
Men her er toppsiden av den kampanjesiden som alle som er med og går kan være med og se. Da kommer det ikke til å stå e-mail her, da kommer det til å bare join eller status. Så scroller vi på en måte litt nedover siden. Får dere en video, den videoen dere så nettopp, som introduserer prosjektet. Her ser dere partnerene som er med nå som sponsorer. Så vil det være en sånn person som tar og springer oppi her, som på en måte vi bruker her som sånn progress bar på hvor langt du har kommet så langt. Det kjemper tre challenges i løpet av 6 måneder, 2 måneder på hver challenge. Og så skal vi da nå det målet som settes på hver challenge. Viser hvor langt vi har kommet gjennom som progress bar. Når vi har nådd 100% på challenge 1, så er det 100% innfrielse, og da låses den knappen der opp, og da får man tilgang på blant annet litt premie og sånt. Og så begynner man på challenge 2. Og da vil den være låst, helt til han har nådd det, og så videre på challenge 3. Når vi har levert alle, hvis vi som verdenssamfunn, eller den engasjementen, den gjengen vi klarer å engasjere, har levert hele, alle tre challenge, så er solcellanlegget bygd ferdig i pilotbyen. Vi kommer til å være en leaderboard, så der snakker vi om dette med gamifisering, ikke sant? Du kan være med å konkurrere hvis du vil være best, hvis du vil være mer aktiv. Hvis dette kan inspirere deg til å være mer fysisk aktiv, tror du det også er en bra vinn, sånn folkehelsemessig? Enda en vinn, ikke sant? Mm. Og så lager vi selvfølgelig premia. Så alle som er med, de 100 beste kommer til å få navnet sitt på rådhuset i den byen. Og så kommer vi til å trekke, på hver av de tre challengene, så kommer vi til å trekke tre premia. Men du må ha levert 100 000 skritt for å være med i trekninga. Det er ingenting. Hvis dere går brukbart mye, det som er folkemålet, altså det som er målet for norsk folkehelse, det er at man skal gå 10 000 om dagen, så det er 10 dager. Og vi skal gå 2 måneder på hver challenge. Så det her er ingen høyt krav. Alle kan være med å bidra. Alle kan være med å vinne. Så det her er for dem som blir trigget av personlige premier. Sant? Nå, opp med QR-kodeleseren. For da kommer, hvis vi scanner den, så kommer dere til en landingsside som ser ut som den her, sånn som dere så i starten. Der kan dere legge inn e-post, og da får dere beskjed i løpet av en 14-dager, 3-ukers tid, noe sånt, litt avhengig av hvordan den tekniske siste innspurten går, når prosjektet går live. Og da er det bare å gå inn og lage seg bruker og henge seg med. Og følge prosjektet i neste 2 + 2 + 2 måneder. Er det kult? Ja. Åh, så ivrig dere. Er det kult? Ja! Det er bra. Da skal vi avslutte med det her. For at alt dere kommer til å gjøre fremover, om det er bærekraft eller andre ting dere engasjerer dere i, starte med lederskap. Så dere må velge. Skal dere bli ledere? Vi snakker ikke om sjef, stilling, leder. Skal du ta ansvar? Skal du bidra? Skal du eie situasjonen din? Eller skal du være et resultat av omgivelsene som former deg hele tiden? Det er det ene. The world needs leaders focusing on sustainability and social responsibility. Hvis ikke dere som fremtidens ledere gjør det, hva kan dere si da? Da er vi fucked. Det sier datteren min på både 14 og 18. By gamifying physical activity and linking this to sustainability projects, we change the world one step at a time. Okay? We do this together with leaders and organizations that understands the need of sustainable actions now. Sustainability is great business. De som jobber med bærekraft i dag og skjønner det, så er det ingen motsetning til det å bygge en voksne og sunn og interessant og økonomisk gunstig bedrift. Vi tiltrekker oss gode ansatte, vi tiltrekker oss gode samarbeidspartnere, vi tiltrekker oss gode kunder, eller mange flere kunder, og vi tiltrekker oss masse investorer som har lyst til å jobbe med oss, REF, fondet som han snakket om. Kjempeviktig, folkens, at vi skrur på. Ikke tenk på at bærekraft er noe som disse grønnskålingene snakker om. Det er det ikke. Bærekraft er viktig, avgjørende og superlukrativt. Med de rette lederne bak. Takk for meg.